La oss si at vi tar en pose, og i den posen legger vi noen grønne kuber. Nærmere bestemt 8 grønne kuber. I samme pose legger vi så noen kuler. 9 grønne kuler i samme pose. Og vi legger også noen gule kuber i posen. Gule kuber. 5 gule kuber. Og noen gule kuler. Gule kuler. Vi tar 7 av dem. Alle disse legges altså i posen, og så rister vi på posen før vi heller ut innholdet foran oss og ser hvilket objekt som kommer ut først. Det vi skal ta for oss i denne videoen er hvor stor sannsynlighet har de forskjellige objektene for å komme ut av posen først. For eksempel, hvor stor sannsynlighet er det for at vi får en kube? En kube av en hvilken som helst farge. Hva er sannsynligheten for det? En måte å ta for seg dette på er å begynne å tenke på hvor mange like sannsynlige sjanser er det for de forskjellige objektene i posen. Vel, vi har 8 pluss 9 som er 17, 17 pluss 5 er 22, 22 pluss 7 er 29, så det er altså 29 objekter i posen. Det stemmer det, gjør det ikke da? Det er 14, jepp, det stemmer. Vi tegner alle de mulige objektene. Vi fremstiller dette problemet her i dette arealet. Disse er alle de mulige objektene, 29 mulige objekter. 29 objekter med like stor sannsynlighet for utfallet av eksperimentet vårt, hvilket objekt som kommer først ut av posen. Vi antar at det er like sannsynlig for en kube som for en kule å komme først ut av posen. Hvor mange imøtekommer våre kriterier på å være en kube? Vel, vi har 8 grønne kuber og 5 gule. En total på 13 kuber. Tegner et sett på 13 kuber. Her har vi 13 kuber. Tegner det slik. Det er 13 kuber. Dette her er et sett av kuber. Dette representerer et sett med alle kubene. Så sannsynligheten for å få en kube er tallet av utfall som imøtekommer begrensningen, så det er altså 13 kuber som har like stor sjanse for å ramle ut av posen først, over, delt på alle de like sannsynlige utfallene som er 29. Som altså inkluderer både kuber og kuler. Et annet spørsmål, hva er sannsynligheten for å få et gult objekt? Et gult objekt, det være seg kube eller kule. Nok en gang altså, hvor mange objekter imøtekommer denne forutsetningen? Vel, vi har 5 pluss 7, vi har 12 gule objekter i posen. Og 29 like sannsynlige resultater. Og av disse 29 like sannsynlige utfallene imøtekommer 12 av dem våre kriterier. Dette er mitt forsøk på å tegne et sett av 12 objekter. Tolv objekter som er gule. Så 12 objekter tilfredsstiller våre kriterier, 12 delt på 29. Sannsynligheten er 12 29-deler. Vi fortsetter og tar for oss noe enda mer interessant. Hva er sannsynligheten for å få en gul kube? Hva er sannsynligheten for at det første objektet som ramler ut av posen er en gul kube? Nok en gang, vi har 29 like sannsynlige utfall. 29 utfall som er like sannsynlige. Og av disse 29 like sannsynlige utfallene er 5 av dem gule kuber. Og hvor ville vi sett dette på dette Venn-diagrammet jeg har tegnet her? Et Venn-diagram gir oss anledning til å visualisere de forskjellige mulighetene. Og dette blir veldig interessant når vi kikker på hvor settene overlapper hverandre, eller også hvor de ikke overlapper hverandre. Her og nå snakker vi om gjenstander i dette gule settet her. Der er settet, og de er kuber. Så dette arealet her,
Det hvor disse settene overlapper hverandre. Der. Som fremstiller gjenstander som både kuber og gule, siden de innenfor begge sirklene der. Skriver dette. Vi har altså fem objekter som både gule og kuber. Og da blir det mest interessante spørsmålet: hva sannsynligheten? Hva sannsynligheten for at det blir en gjenstand som enten gul eller en kube? En kube av hvilken som helst farge. Sannsynligheten for et objekt som enten gult eller en kube. Nevneren fortsatt 29, som alle de like sannsynlige utfallene av posen. Men hvilke mulighetene som tilfredsstiller våre kriterier? Vel, vi kan se på det på denne måten. Det 12 gjenstander som imøtekommer våre gule kriterier. Det hele denne sirkelen der borte. 12 gjenstander som tilfredsstiller våre gule kriterier. Det 12. Tallet for det gule 12. Nå kan vi ikke bare addere antallet kuber, vi har jo allerede talt disse 5 som en del av de 12. Men vi kan tenke på det slik. Det 7 objekter som ikke kuber, de derimot kuler, og da har vi altså 5 gule objekter som kuber. Og 8 kuber som ikke gule. Det en måte å se på det på. Og da vi talte disse 12 gjenstandene, talte vi alt dette. Så vi kan ikke uten videre legge til antallet kuber, for da vil vi talt denne midtre delen 2 ganger. Da må vi rett og slett telle kubene. Antallet kuber 13. Vi har 13 kuber. Antallet kuber 13. Og vi må subtrahere denne midtseksjonen her. Og det gjør vi. Altså trekke fra denne delen her i midten. Altså minus 5. Så dette altså antallet gule kuber. Litt rart å skrive ordet gul i grønt. Antallet gule kuber. Et lite mattestykke her. 12 pluss 13 minus 5 lik. Det 20. Stemmer ikke det? Jepp, det 20. Da kan vi sette dette lik 20 29-deler. Men det enda mer interessant å uttrykke dette i forhold til de andre sannsynlighetene som vi kom fram til tidligere i denne videoen. Så nå ser vi litt nærmere på dette. Vi kan omskrive denne brøken her. Vi kan omskrive den som 12 29-deler pluss 13 29-deler minus 5 29-deler. Som antallet gule gjenstander delt på de totale mulighetene. Dette var sannsynligheten for å få et gult objekt. Og dette antallet kuber delt på totalsummen av muligheter. Så dette pluss sannsynligheten for å få en kube. Sannsynligheten for å få en kube. Og dette antallet gule kuber delt på det totale antallet mulige utfall. Dette minus sannsynligheten for en gul gjenstand og en kube. Vi kan skrive det slik. Sannsynligheten for gul og en kube. Vi kan leke litt med disse tallene. Disse tallene vi brukte i dette eksempelet, for å gjøre ting litt mer håndfaste. Men som du ser generaliserer dette. Når vi har sannsynligheten for en forutsetning eller for flere forutsetninger, omskriver dette. Skriver det litt mer generelt her. Her ser vi noe interessant. Sannsynligheten for en forutsetning for at et objekt del av settet A eller sett B,
er lik sannsynligheten for at det tilhører sett A pluss sannsynligheten for at det tilhører sett B minus sannsynligheten for at det tilhører begge settene. Og dette er det faktisk mye hjelp I. Dette kalles noen ganger addisjonsregelen for sannsynlighet, og jeg skal vise deg at dette her rett og slett sunn fornuft. Grunnen til at vi ikke bare kan addere disse to sannsynlighetene at siden de kan overlappe hverandre, sjansen der for at vi tar med begge. Og da vil vi altså fått dobbelt opp om vi talte med overlappingen. Og da må vi subtrahere vekk en versjon av overlappingen, slik at vi ikke teller dobbelt. Og en annen ting, I noen tilfeller sjansen til stede for at det ikke noen overlapping. Så la oss si at dette et sett av alle mulighetene. Dette et sett med alle mulighetene. Dette settet imøtekommer kriteriet A. Og dette settet imøtekommer kriteriet B. I denne situasjonen det ingen overlapping. Det umulig siden ingenting tilhører både sett A og sett B. I denne situasjonen sannsynligheten for A og B lik null. Ingen overlapping. Disse to hendelsene gjensidig ekskluderende. Gjensidig ekskluderende. Når hendelser gjensidig ekskluderende betyr det at de ikke kan finne sted til samme tid. Ingen hendelse kan tilfredsstille begge disse betingelsene. Og hvis de gjensidig ekskluderende betyr det at sannsynligheten for enten A eller B ikke lik sannsynligheten for A pluss B. Siden dette null. Men hvis ting ikke gjensidig ekskluderende, vil vi måtte subtrahere vekk overlappingen. Og den enkleste og raskeste måten å forestille seg dette på rett og slett å forstå at overlapping må subtraheres vekk. Og selvsagt, om noe gjensidig ekskluderende, sannsynligheten for at vi får A og B lik null.